Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på lørdagskvisten. Yes, i dag for anledningen så er jeg alene, og i dag så er det en traktor som står for tur. Nærmere sagt en John Deere 6920S. Veldig fin traktor. Den modderen som har laget den traktoren her har gjort en grundig jobb, og egentlig, ja, mye bra detaljer, åle lastapparat, isekontroll, øvnbar takluke, GPS, styr og stell. Og du har en egen utgaveton som heter Chip Tune. Så, hvis vi går inn i butikken og finner fram, så er det den her, John Deere 6X20. Her har vi en standard ren traktor, så har vi med voldsomme mengder i frontmod. Du kan ha opp i 1020 kilo. 1270 er det faktisk, så over 1,2 tonn, nesten 1,3. Wheel blend, da har du Trelleborg, så har du Mitas, som vi har på den vi skal kjøre i dag, Michelin, og selvsagt Nokia. Så har vi da tvillingdekk til rådighet og alt dette her da, så det er mye bra. Utgangspunktet så er den traktoren her 127 hester, steg nummer 2, 138, 147, 162, 169, og den største var vel den, der var det ja. 6920S chip tuning, det er 220 hester. Så er det selvsagt lastapparat, eller ikke lastapparat. Så her har vi jo litt forskjellige utgaver da. Du kan ha vanlig stål med verktøykasse og ja. Jeg synes den er veldig, veldig tøff. Slik ellers så ser vi at han har high hitch, low hitch, PTO. Alt er egentlig bra tillaget inn på traktorskrotten. Og detaljuten står egentlig bra til her. Han har, skal vi se, 6 dobbeltvirkende uttak. Så har han luft for hengebrems, alt slike ting. Hjul animerer gutt ut i felgeten, sitter ganske bra an. Så veldig lovende. Detaljer med knapper, start, stopp, PTO. Ja, jeg må egentlig si meg veldig fornøyd. Så det vi kan gjøre først og fremst er at vi fyrer opp med litt superkrefter. Så da må vi bare ta litt spinat, og så legger vi den på siden og se. Veldig synd med den borte der, altså den grava. Jeg har fått beskjed om at jeg skal prøve å landscape, så det skal jeg gjøre til neste episode. Her er det innenfor her. Mellemaksling, fremover, tanker for fjøring og diverse. Jeg må si at det er helt innenfor. Ikke noe slik der wow-effekt, men bra nok i bøtter og spann. Så når vi kommer opp i traktoren, så er det vel egentlig ganske innenfor her med. Her ser vi mye av det diverse. Jeg likte denne her, da. Den, men jeg har aldri sett den før. Dette er vel en lastapparat joystick, da, men det er noen slags høy og låg der også. Og så har du egen gearspak borte der. Isekontrollen på den. Du kan øvne og lukke frontruta, takluka, døra der, og så er det vel bakruta. Det er vel det. Noe ellers er det ikke, som du ser, så er det ikke noe punkt her. Men det er en ting som jeg synes mangler litt på, og det er da at han har ikke sett på utvendige punkt på traktoren. Så da kan vi gå utenfor, og så kan vi starte opp skysen og høre hvordan det leter inn. Det var faktisk veldig fin lyd. Jeg skal ta så stoppen, og så skal jeg skru opp lyden mer på spillet, så kan dere få høre. Jeg må si det var veldig bra lyd. Så skal vi ta oss og ta den på en liten testtur, og så skal vi se hvordan den er å kjøre da. Kan vi jo ta en liten titt inn i hva er det som er animert her da. Gasspedal, vendegir. Ingen gir som er animert, nei. Åh, hør på lyden da.
Veldig kul, veldig kul lyd. Jeg må si, likte den duren som var i den traktoren her. Og så likte jeg egentlig førerposisjonen. Ganske oversiktlig og fin hytte, så jeg ser ikke før meg at det er noe stort problem å sitte oppi her og jobbe. God utsikt bakover og slike ting, så nei, veldig fornøyd. Veldig, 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 veldig fornøyd. Så denne kan dere laste ned hvis dere synes det var tøft, ikke nå, og huks på, jeg får mye spørsmål. Linken til alle Bodside-testet ligger i beskrivelsen på videoen, så hvis dere ruller ned den rullegardina under, trykker på den, og så bare går dere igjennom der og fikser, så er det der no problem. Og da er det enkel nedlastningslink på denne her. Det er ikke noe slik hokus pokus, du kan trykke deg inn på en side. Og der står det nedlastning, så er det bare å trykke der. Så nå skal vi se her da. Vente på grinda i dag da. Det gikk akkurat det. Jeg hadde sett for meg at den egentlig gikk på bakken, men han hadde jagget landscapet for det der. Skal vi se. Skal vi se. Ja da, pendling på den traktoren her. I faktisk ganske stor grad. Det var tøft. Dette er jo faktisk kjempekul skogstraktor da. Åhåhå, se på det her da. Han har fortsatt ikke løftet på bakhjulet. Det likte jeg. Det der synes jeg var tøft. Så det er mange bruk på den der og der. Dere kan jo tipse ut som kodikken har brukt den til. Bruk gjerne Facebook-siden vår. Der kan dere poste bilder at dere kan ha brukt modden med vis frem. Og da er det jo Norsk Farming Simulator Games of Thor. På Facebook, der inne kan dere ikke poste, og der inne mange andre like farmingglade som oss, som poster og prater og prøver å ha et hyggelig miljø da. Skal vi stoppe midt i bakken? Klarte jeg med å reise selv. Hva så? Det var bonsomt da, vi vil ikke stå den der da. Da kjører vi hit, slipper med gasen, og så gir vi på. Ja da, jeg vil tørre å påstå at det der var faktisk veldig innenfor. Og så skal vi se her da. Vi må ta en liten bremsetest. Bremser, det tror jeg vi har lagt på hylla. Ikke i hvert fall konsentrert du som må ta inn i traktoren. Så er det lys da. Hvordan er det med deg? Her har vi vanlig kjørelys, blinklys, venstre, fungerer av, høyre. Det med fungerer bra. Arbeidslys fremover. Åh, da fyrer han den der, ja. Det var tøft. Fyrer han der ned på der også. Og så er det arbeidslys bak. Når han ser hvor mye det illuminerer opp når det er dagslys, så skjønner man at dette er faktisk helt innenfor å jobbe med når det er mørkt. Så nei, jeg er veldig, veldig fornøyd. Så, skal vi ta oss reisen i, for i dag blir det en liten kort episode, så skal jeg bare ta og prate så vidt det er med dere når jeg kommer ned her nå. Så skal vi bare forklare hvordan lørdagskvisten vil bli fremover. Nå skal vi stoppe, og så skal vi få sett på den fine traktoren mens jeg papler litt. Det kan være greit. Der har jeg full bremsehemp på pedalen min, ass. Herregud. Sånn. Der ble den egentlig tøff. Ja. Det som er litt rande nå fremover, jeg forteller ikke alt i dag, men jeg kan fortelle litt. Kanalen vil gå litt rande tilbake til det du kan kalle for old school. Vi vil ta tilbake det som var populært i kanalen, så vi vil ta tilbake at ja, mye til å spille referansen som vi brukte før, rampe opp alt redigering. Ja, det er mye som vil bli nytt fremover. Og lørdagskvisten, den kommer jeg til å forbeholde med at her kommer jeg til å ta inn gjester, tenkte jeg. Så allerede neste lørdag så får jeg en gjest inn hit som skal være med og teste ut mods. Så får vi se om han blir med et par ganger før jeg bytter ut. Og ja, vi kan gjøre mye moro ut over dette her fremover da. Så, men det blir mye endringer. Det med streamen vår så kommer det store endringer i deres favør for at deres skal trives bedre.
Det vil dukke opp mer innhold utover våren. Det vil komme noen flere type serier som faktisk ikke Farming Simulator til. Tenk på det. Det kommer nytt innhold på kanalen. Og det faktisk innhold som har vært etterspurt. Så nå har jeg sett meg ned, gått gjennom og lest og hørt og ja, tatt avgjørelser utifra hvor de kan ha skrevet, hva slags tilbakemeldinger jeg har fått, og ja, det mye som har innvirkning på akkurat dette der da. Så jeg håper at de kan være virkelig klar før at de kommer tilbake satt for fullt denne gangen her nå. Det mye å glede seg til, det mye nytt. Ja, jeg tror jeg bare vil gjøre det såpass enkelt å si da, at det lureste de kan gjøre er å følge med fremover, for det vil absolutt være verdifullt. Så de sa da, nei men da skal de kan få nyte helga vi har ute av mitt tappel, kose de kan, ta livet med ro, og spille Farming Simulator. Det hadde jeg gjort. Yes, yes. Nei, men da, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!